sammen og velkommen til en helt ny episode. I dag så skal vi til... Episode, det en vlogg. Hallo! Alle sammen, og velkommen til en ny vlogg. Her med Markus og Martinus. Nå vi i Oslo, det dag. Det noe annet som har skjedd dag. Oi. Hvem disse sine sko? Hvem alle disse sine sko? Hvem dancing caps? What? Nei, da, det er mine. Alt det her mitt. Mitt Martine sitt. Tusen millioner takk til Supra som sendte oss det her på leiligheten vår. Frogner apartment. Det, vi har fått så mye kult. Jeg veldig glad. Nå hørte jeg at vi skulle reise, så da må jeg nys. Hekk! Hekk! Let's go! Yes. Da vi selveste gutta her. Hallo alle sammen. Tusen takk for alle sammen kom. Det veldig, veldig kult at så mange kom. Veldig, veldig kult. Og vi håper at når dere skal danse nå, at det full attitude. Og så at dere skal gi alt. Dette blir veldig gøy, og vi gleder oss veldig mye til å danse med dere senere på konsertene. Så det blir veldig gøy. Likte du videoen? Da må du huske å like videoen og abonner for å se de andre videoene våre når de kommer ut, før alle andre. Vi ses senere, folkens. Ha det bra.